I månedsskiftet juli-august 2011 dro vi 8 medlemmer fra Grenland Havpadleklubb på en ukes padletur til Bømlo i Hordaland, nå Vestland fylke. Vel 7 timer og 450 kilometers kjøring fra Grenland, med spisepause på Haukeliseter fjellstue. Her våget de tøffeste av oss seg ut på en forfriskende bad i ståvatn. Vel fremme på Rolfsnes, nord på Bømlo, fikk vi hjelp av en lokal kjentmann til å bringe bagasje over til Hisøy. Og vi gjennom medlem i GHPK, Carl Dale, hadde fått låne en hytte bestefaren hans hadde bygd. Carl sin bestefar, distriktslege Christian Heitmann, hadde vært foregangsmann med å plante ut sitkagran på Hisøy i perioden 1899-1913. Storstilt eksport av trevirke førte til at store deler av Vestlandet var avskoget på 1800-tallet. Med nasjonalromantikken fikk vi en kampanje for å reise skogen igjen, sterkt oppfordret av Bjørnstjerne Bjørnson. Resultatet var en massiv nyplanting av blant annet sitkagran, buskfuru og bergfuru på vestlandskysten. Dette prøveprosjektet for å gjenvinne vegetasjonen ytterst i vestlandsskjærgården skulle vise seg å være mislykket, da undersøkelser viser at sitkagran har en klart negativ effekt på det biologiske mangfoldet under trær som har spredd seg. Den negative effekten skyldes først og fremst at de store trærne som kan bli over 30 meter høye, stjeler lys. På øya var vi nærmeste nabo til kongegrana, som ble sendt til London som julegran i 1942 av kong Haakon. Her har lynet slått ned. Og det var så kraftig at veggen på hytta ble slått inn. Ja, her nede? Ja, ble kastet jord inn på veggen. Så da bygde vi opp, måtte bygge opp ny hytte. I 55. Du følger sporet hele veien oppover. Du ser lynet har følt stammen nedover. Lyden på dem. Det er dagens middag. Det er sånn ekkord. Ikke få meg til å le, for da rister kamera. Vi må jobbe fælt, skal vi rekke å få oss nok mat til. Vi testet ikke så lenge siden nå. Det er verst. Nei, det reiret der har jeg ikke lyst til ut i. Spørsmålet ikke kommer til å bruke bøtten der. Nei, jeg er klar nå. Jeg er klar til å ta. Jeg skal ut og tisse før jeg legger meg. Jeg har egen netting for å tisse. Det er rett utstyret. Ja. Du har sikt på det. Du har satt nettingen riktig sted nå. Skien by er 400 år gamle enn Porsgrunn by, som fikk byprivilegiestatus. Ja, men Porsgrunn by har jo eksistert mye lenger. Ja, som en handelsstand. Lad. Veldig nysgjerrig. Vanligvis så kommer han opp bak kajakken. Når vi har rundet nå, så kikker vi oss tilbake, så er han her igjen. Ja, ja. Ringholmen, ja. Det er sånn at vi ikke skriver. Det er sånn skjønt. Havene er en bil. Vi snakker om verdiøkning på hytta. Hobbe, er det det vi kaller? Steinkobbe, ja. Det blir kaffe. Jeg så det når vi kjørte ut i hytta, vet du. Det var jo satt opp murer, men murene var satt opp inntil fjellveggen. Det var bare for å bli murer for å bli kvitt stein. Men det var jo ikke noe havn eller noen ting der. Hva heter han danske som synger «Snart er kaffen klar»? Jeg har bodd 3 år i Trondheim. Men jeg har jo 4 søstre. Og...
Her ute helt vest i havet finner man klokkelyng som er svært lik røsling, men med mye større blomster og kraftigere farge. Den er forresten fylkesblomst i Rogaland. Den kalles også enkelte steder poselyng. Jeg pleier å si at det er sørgelig det ikke er lukt på kamera når du filmer. Det er bare lyd og bilde. Den er godkjent. Den er godkjent. Ja, den smakte veldig bra. Ja, det blir. Men han snakket altså om det ikke var bein i fisken. Jeg også fikk en sånn tett. Det får med på kjøpet, det.
sjøsetting på Vestlandet er litt mer problematisk. Det er litt større forskjell på flo og fjære her enn hjemme. Og du ser på Barn-TV igjen? Ja, jeg gjør det også. Det er en time til det begynner da. Nei, det er så mange... Vet du at det er så mange kanaler nå? Du kan se Barn-TV helt om. Det er ikke noe problem.
så ser jo ikke hvem dere er, det ser bare meg. Ja. Det lyser rødt nå. Ja. Så er vi online. Ja, vi er online, ja. Er nå vi skal ta alle knappen. Historien om Thor Myhr. Ja. Det er jo en annen. Det er det direkte, er det den? Uten dette? Ja. Dette er jo direkte på NRK. Ja, det er noen Facebook. Og hvor var det vi var igjen? Arøyvika? Nei. Arøyvika på Nøblå. Ja. Nei, et nøst. Og der er det noen sånne små, stygge jævler. Ja. Her også. Billiarder av de. Millioner på millioner. Det var ikke så gærent her da, i forhold til på hytta. Her var det litt mer sånn som var ute på halmen. Ja. Så, men de kom liksom når sola forsvant. Ja. Så det er typisk, det er, du må ha mer sol. Mer sol og mer vind. Ja. Enda mer sol. Det er det nok. Thank you.
Espevær er et enestående lite øysamfunn ute i havet, sørvest for Bømlo. Husene ligger tett i tett inne i sundet, i le for sjøsprøyt og vinder. Tidligere var Espevær det største fiskevær i Bømlo, med opp til 30 000 fiskere under storsildfiske i 1850-årene. Espevær byr på mange attraksjoner. Hummerparken ble bygd i 1887 av Christian Bjelland Stavanger. Hummerparken var i drift frem til 1959. Den ble deretter stående til forfall frem til 1993. Det ble da satt i gang restaureringsarbeid. Dette var ferdig i 1994. Den er et unikt kulturminne. Hummerparken er landets største og er i dag museum og akvarium. Vi fikk en guidet omvisning og flåtetur i hallen med frittgående hummer og en klosgate og flere andre fiskarter. Havregatene, det er fene hele området rundt Holmen, så det er utrolig oppgave her sammen. Nei. Jeg sa at det er ikke noen som får se det som ligger der, men jeg må be litt oppå. Mm. En vikinghola oppi her, er det vikinghola? Nei, altså jeg sa det der, i vikingene bodde ikke noen hola, så det er vist en, det er en sånn. Bänkar där inne, men det är ju så smalt och ut och klart nekar in och säger det en med våra stenar folk som ut och uppe. Ute og fiske, og så hadde de fisken gående oppi. Ja, de er jo samme type, så det er... Ja, og... Jeg sa det kanskje forståelig at det er greiene bak en robot, for det er lite stor som roboten. Er ikke det ordekasser da, som de bruker over i? Vi vet jo når laget er han, for det er jo stedt her i tiden. For de tre siste, jeg må, for de tre siste ankomne, hvor hyggelig mann er, han har vært med som guttunge. Og da 50, det var ikke det, 1950, jo, da fikk du offisielt lov til å sitte her og dine kløve kolderne. Og det var mest der, var det 27 000, var det sånn? 24-27 000? Ja, 24-20 det meste han har hatt, så han sa, men 24, det var liksom gjeldens i noe, ikke mer enn 24 000. Og det lengste gikk, det ble sendt til Italia, i Kassus. Da var det vel en ukes tid, og da var det fortsatt levende bomber i det. Jeg har sendt den samme kassa, så trehjul av lyspapir og låg på. Den må ligge helt tørt og ikke få trekk. Ja, lå det i, men opp i en sånn kasse, da lå det flere. Ja, ja. Hvor mange kunne det oppi der? Jeg lå på ikke, det var 20 kilo de hadde oppi. Jeg var 25, det var noe sånt, men ja. Det fikk jeg ikke mer å ha med på. Det... Altså, det var en her som sa at han, det var den bonden han levde på. Så gjorde at han fikk den fargen, så jeg har ikke noe på tur. Det er ikke best å tro på, men det er ikke grønnsen, men det er ikke det. Det er økse og pinsker. Jeg har noe sånn beta. Dette er Vassbjørn, ikke han gjør det? Han er jo også. Det er også. Men ble det laget? Det ble laget økse og sånne greier. Pigskattet. Jeg sa at han er sjefen, jeg må reise ned til Venice og kjøpe en sånn bondus, så jeg kunne kjøpe den. Men det er ikke plass til så mange? Det er en som ramlet på sjøen, og en karmebu, men han hoppet selv til årene. Han kan ikke ha vært helt edru, vel? Han kom svømmende bak den her karmebuen og karmebu, så det. Nei, jeg tror det er best å sitte ned på. Du ser, du sa løkt. Svein, de frier, frieflevene. Der er masse blåhammer, og den er svær. Ja, 4-5 kilos. Jeg har kokt en et år, men jeg likte ikke hverken. Nei, det er for lyst i rommet. Er det ikke det? Jo. Det er ikke... Ja. Da ser jeg andre, da. Det er ikke... Det var så mye. Det var den jeg fikk etter bort i fjor på
Ja. Ja, da var jo klonen vekk, og så... Ja. De slipper klonen veldig litt. Nei, det er kommet en ny, men nå er ikke større enn sånn, så vet du se. Ja, men den kommer der til. Ja, det tar lang tid. Ja. Men i fjor så hadde vi flere som bytte av skall, men i år ingen som bytte av skall, så det... Nei, den der er store, den jeg tror ikke jeg skikter den navn for et år, men de sier temperatur og alt sånn, og mye å si på. Ja. I 1978 ble kabelferja satt i drift over det 45 meter breie sundet mellom Badeholmen og Garvika. Kabelferja har myntautomat og koster 20 kroner per vei, og turen tar om lag 2 minutter. Ferja kan brukes hele døgnet, og det er plass til 4 personer ombord. Smørbuen. Akkurat kjørt til sånn, se på det nydelige her. Det er indrefilet svin da. Og vokka grønnsaker og ris. Nå er vi klare for å fylle opp med saftig energi. Og god. Saftig og god, ja. Kjempespent. Og så har du Montilado til noen tilbehør. Ja. Salt og pepper er der hvis du skal. For nesten 50 år siden, høsten 1975, havnet den lille øya i Hordaland i mediene sitt søkelys. Mange trodde at øya hadde besøk av en UFO. Soppsanker oppdaget 7. oktober 1975, første gang en oval sirkel, 26 meter lang, 14 meter bred og 63 meter i omkrets. Nøyaktig når ringen kom er det ingen som vet, men folk på Espevær forteller om merkelige hendelser en oktobernatt i 1975. Det er flere båter som skal ha notert i loggbøkene sine at de så merkelig lys over Espevær. Sikringen røk, og samme natt begynte hunden Tobby i huset som ligger nærmest UFO-ringen og oppfører seg merkelig. Hunden som ellers var den rolig typen skal ha gjødd i halvannen time. Teorien om hva som egentlig skjedde på Espevær har vært mange og fantasifulle. Den mest troverdige kom kanskje fra forskeren Finn-Egil Ekblad, Universitetet i Bergen, som hevdet at det var med 99% sikkerhet at det dreide seg om soppen heksering som vokser over store deler av Norge. Han avkreftet imidlertid dette etter at han selv hadde vært på Espevær og sett nærmere på ringen. En annen teori gikk ut på at det var kaniner som hadde løpt i ring som en del av paringsritualet sitt. Imidlertid fantes ikke kaniner ut på Espevær. Dermed er det bare en forklaring som har blitt stående, og folk på Espevær gjør sitt til å bidra til mysteriet. Ungdommer tjener gode penger som turguider og smører på historien så de nesten blir redde selv.